Siden vi vareproduserende bedrift, så det jo NC-automatisering som spesielt viktig for oss. Det et behov for å ligge I forkant. Det skaper da en kompetanse som gjør at vi får et forsprang på mange av de vi konkurrerer med, spesielt I lavkostland. Aerospace jo en veldig krevende bransje. Det veldig små toleranser, høye kvalitetskrav. Hvis vi ikke hadde jobbet med automatisering og digitalisering, så ganske åpenbart vil vi ikke være konkurransedyktige I forhold til nye kontrakter, for vi ville prise oss ut av markedet. Så vi har gjort alt ifra måloperasjoner I maskinen automatisk med lagring av data til programforvaltning. Så når vi da lager maskinprogrammene, så overføres disse automatisk mellom sentraldatabase og maskinene. Og det her har vi videreutviklet kontinuerlig og har ført til at vi I dag har en ganske sømløs integrasjon mellom styresystemene våre og engineering-verktøyene som vi bruker ned mot alle maskiner. Erfaringen jo at automatisering krever jo mer forutsigbare forhold, altså mer robuste prosesser, mer stabile prosesser. Og det jo en viktig gevinst I seg selv at når du automatiserer så har du per definisjon en mer stabil prosess når du har lykkes. Du kan forhindre problem før de oppstår, gjennom å simulere og så videre. Vi har jo noen digitale modeller, både av produkt, verktøy, maskiner. Det vi ser fra markedet vårt jo at time to market blir stadig kortere. Så fra vi får en forespørsel og til vi skal levere første del, den tiden krymper. Men jeg tror jo at med den ingeniørkompetansen og den erfaringen som vi har her I Norge, så har vi veldig gode forutsetninger for å kunne bringe det videre, og vi kan fokusere på å selge mer enn bare en komponent, bare en bit. Vi har kunnskap som kan følge med, og vi kan jobbe med utvikling og bistand på design-side av komponentene mot våre kunder. Min drøm at vi I fremtiden har, skal vi si, mer eller mindre helautomatisert alt av produksjon. Og at man kan ha et kontrollrom hvor man har full oversikt over alt som skjer ute I produksjonen med status. Det spesielt viktig å henge med på automatisering og digitalisering for oss. Det gode forutsetninger for det I Norge og I Norden. Det viktig at vi tar den rollen og spydspiss på det som vi kan være spydspiss på.